Vi fikk en kommentar på vloggen fra en dag her, om at det var noen som var litt forvirret hvorfor vi bare malte midt på veggen. Altså, vi har jo ikke malt midt på veggen, for det er jo, vi har malt derfra ut. Men det som er at det skal være en annen farge på den veggen og den veggen. Den fargen her skal liksom strekke seg hele hjørnet her. Og derfor så har vi stoppet midt på veggen, fordi det skal en annen farge der. Så jeg tror det var det han var, eller personen var forvirret over, for at det var at det så ut som vi malte bare midt på veggen. Men ja, det er jo for så vidt midt på veggen, men det skal maling der også, vi har bare ikke kommet så langt. Så jeg håper det oppklarte mysteriet om malingen. Vi skal ha lunsj med disse damene. Jeg kaller, altså, vi sa jentene forrige gang vi snakket om det, men det er bare fordi at jeg ser på meg selv som jente, alt opp, så jeg tenker ikke at jeg er dame. Jeg er dame. De to damene som skulle lage oppgave om meg og Pia til bacheloroppgaven sin, de kommer hit på lunsj i dag, fordi vi skal filme sammen med de til uka. Så det blir veldig koselig, så nå er jeg hos Pia og hjelper av å rydde litt grann. Ny podcast er ute om selvbilde og kroppspress, hvor vi snakker om våre meninger og erfaringer rundt det. Hva annet? Jo, i går så fikk vi en melding på Instagram fra en som bare vil tipse oss om at hvis det kom inn veldig mye bursdaghilsninger til i morgen, så var det sikkert aprilsnar. Jeg tror vi har fått 4, men altså, vi kan ikke anta at det er at det ikke er ekte bursdager, så vi må jo bare ta det. Hvis det er det man har lyst til å bruke aprilsnaren sin på, så vær så god. Og er det aprilsnar, så ja, ja, da fikk de en ekstra hilsen, det er hyggelig. Jeg angrer også litt på genservalget mitt i dag, for det er varmt. Men jeg nå innser at nå er det ikke så mange dager til jeg får brukt den her før jeg må pakke den bort, fordi at han blir for varm. Så da hadde jeg lyst til å bare bruke den nå, sånn at jeg får brukt den litt før jeg må pakke den bort for sommeren. Litt varmt, litt varmt. Guru er i full sving med å lage lunsjen. Swing, swing! Jeg merker jeg er nervøs, jeg. Neida, ikke noe å være nervøs for det, vel? Nei, jeg vet, men jeg er det for det. Jo, jo. Men det er jo bare typisk meg, det. Ja. Typisk deg, altså. Typisk deg. Jeg har glemt å sette på glasset. Ja. Jeg dekker på. Vi trenger kanskje ikke bestikk. Nei, vi trenger servietter. Ja, det har vi. Og da synes jeg vi skal ta servietter, ikke tørkerull. Det har jeg. I dunken her, hvordan servietter skal vi velge? Synes vi de var fine? Ja. Da er vi klare. De er kommet altså, men de skulle ut i bilen hente nå. Så da tok jeg sjansen. Her har vi da wraps med smørost, spekeskink og spinat. Med avokado og spekeskinke, og smørost og laks. Så har vi litt druer og melksjokolade. En vakker dag så skal jeg være klar når folk kommer, men jeg... Pia fløy rundt i håndklød, så bare, åh! Hei, hei! Og så må vi stille klokka mi, Guro, for at nå jeg blir forvirret. Meget, meget profesjonell, Pia. Ja, da. Ja, vi skal stille klokka, for klokka er ikke 11:55, den er 10:55. Lunsjgjestene har dratt hjem, og det var utrolig koselig. Vi ble sittende og pratet kjempelenge, så jeg gleder meg nå veldig til morgen å være med sammen med dem. De kommer til å titte innom vloggen litt grann. Etter hvert. Vi hadde bare lyst til at i dag skulle bare være liksom oss som satt og pratet og sånn. At ikke det var noe mer. At ikke vi begynte å mase om vlogging og sånn da. Men de har jo sagt at de har lyst til å være med litt grann. Så da blir dere få møte dem i løpet av uka. Og så tar jeg nok turen hjem etter hvert. Jeg tar turen hjem etter hvert selvfølgelig. Vi har som sagt noen bursdager i dag. Vi har fått 3 hilsninger til en som heter Karian, så vi tror kanskje at det er samme person, men det er fra forskjellige personer. Så da får hun 3 vopper. Og jeg føler meg litt sånn, for jeg har lagt håret lufttørk i dag, så hei hvor det går. Ja, men du var fin. Igjen, veldig lik tante Bente. Ja, men... Hvis du holder her. Ja. Så da er det første hilsningen til Karian. Det er gratulerer så mye med dagen din, Karian. Du er en stjerne. Hilsen Kristine. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Vopp, vopp. Så er det en til Karian fra Magnus og Ida. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop. Så er det en til Maiken. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop. Så er det en til Karian fra Mira og Marie. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop. Og så er det en til Nikolas. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop. Hei hvor det går. Naboene her må tro vi er et spinnville. Ja. Tror vi leker tog eller noe. Woop woop. Ok.
tog sier ikke whoop whoop. 1. april så er det veldig mange som har bursdag, eller så er det veldig mange som har kommet opp med dårlige aprilsnarrer. Nei da, vi skal ikke anta at det er aprilsnarr. Ok. Vondt i ryggen. Ja. Altså, ikke akkurat nå. Sofie har bursdag, og vi skal hilse fra bestevennen din, Kat. Kat. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Whoop whoop. Så har, er det en som har sendt en hilsen til tanta si, Tove Laila, som også har bursdag. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Whoop, whoop. Og så har Sabrin bursdag, og vi skal hilse fra Sandra. Gratulerer med dagen. Whoop, whoop. Jeg tror ikke jeg og Petter skal gjøre noe. Jeg tror ikke vi skal male noe i dag, for å si det sånn. Jeg kjenner at jeg er litt sånn lat i store tåa. Litt store tåa. Ja, jeg må også takke, for vi fikk en veldig hyggelig melding angående podcast-episoden i dag fra en av dere. Jeg må pakke, for i morgen skal jeg sove hos Pia. Så jeg må pakke litt. Jeg kan ta med deg så veldig mye til det. Nei, men jeg må ha skift, og så må jeg ha klær, som også er det samme. Og så må jeg ha toalettsaker. Oh, minn meg på folk. Ikke dere kan ikke minne meg på det, for dere ser ikke det her før i morgen. Hva er det jeg skulle minne deg på? Ja, det har jeg gjort alt. Ok. Fordi at jeg har prøvd, jeg har begynt å prøve en sånn hårolje. Som jeg hadde i håret forrige gang, eller når jeg dusjet på fredag. Og hele fredagen på jobben, så kunne jeg håret ned uten at det ble elektrisk. Det begynte å bli elektrisk sånn et kvarter før jeg var ferdig på jobb. Men det går, det går for så vidt greit. Men da kunne jeg faktisk ha håret ned. Så jeg skal minne meg på at jeg skal, nei, dere kan ikke minne meg på det. Jeg må huske på det selv, at jeg skal vise dere den olja. Det er så fint vær i dag. Mens jeg satt i bilen og var klar til å kjøre hjemover, så fikk vi en melding til om en til som har bursdag. Mohammed har bursdag i morgen, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Kommer ikke helt over galskapen som er håret mitt i dag, men jeg var litt sånn sent ute i stad, så jeg gadd ikke å føne det. Tingen er at luggen har ikke lagt seg så verst, men altså, jeg kan jo ikke gå sånn her, så det er flaks jeg ikke skal noe sted i dag. Og det skal jeg ikke. Det er... Jeg satt litt lenger på spisestol i stad uten avbrekk, så ryggen min ikke så veldig fornøyd med meg, men det kommer til å bli bedre når jeg drar og trener i morgen. Men vi hadde fått to bursdager til. Mohammed har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og Stine Mari har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Husk at jeg holder med en gang jeg kom hjem. Inecto Naturals Argan Hair Oil. Den her kjøpte jeg på normal. Den kostet rundt 50 kroner, tror jeg. Og hittil, veldig fornøyd med den. Ikke elektrisk hår, yay. Ikke elektrisk hår, yay. Jøy, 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 jøy. Jeg har jo bare ikke ventet hele vinter på det, men jeg. Stine Marie har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop, woop! Jeg merker jeg er ordentlig irritert på meg selv, for jeg, jeg hadde begynt å redigere en video. Jeg tror det var i går jeg begynte å redigere den. Og så har jeg klart... Jeg vet ikke hvordan jeg har klart det, men jeg har klart å slette det. Noe som vil si at jeg må begynne helt på nytt med å redigere videoen. Og jeg blir oppgitt. Jeg tenkte liksom at jeg skulle prøve å få redigert ferdig den i dag, fordi at vi skal ha det litt... Altså, jeg vet ikke hvor mye tid til redigeringen kommer til å få... I hvert fall nå i morgen, for i morgen tror jeg vi kommer til å holde på å filme ganske lenge. Jeg får vel bare begynne på nytt da. Da vet jeg ikke om jeg kommer til å redigere den ferdig i dag, for jeg skal opp ganske tidlig, for jeg skal være på treninga 9 i morgen, sånn at jeg rekker å komme tilbake og dusje og sånn før de kommer hit 11 for å begynne å filme. Eller de skal begynne å rigge opp 11. Så det irriterer meg. Og så vet jeg ikke hvordan jeg har klart det heller, og det irriterer meg egentlig enda mer. For da får jeg ikke unngått at jeg gjør det igjen. Siden jeg ikke skal på behandling i morgen, så pakker jeg etter treninga i Gryffindor Team Quidditch-baggen min fra eBay. For da skal jeg bare ha med meg sko og vannflaska mi, og ikke håndkle eller noe sånt. Så da får jeg plass opp i Gryffindor-baggen. Når jeg skal ha med meg håndkle i tillegg, så blir den baggen her litt grann liten, fordi jeg må ha med meg et såpass stort håndkle som jeg kan ligge på når jeg får behandling. Og da pleier jeg bare å bruke en sånn gjenbrukspose-ting som jeg har lurt på meg. Jeg faktisk har kjøpt den i Malmø hos pappa, som det er avokadoer på, men jeg får ikke til det her med en hånd. Jo.
det fikk jeg faktisk til litt. Utrolig. Etter at Petter har hatt ferie en uke, så har jeg jo ikke lagd lunsj til nå på evigheter, føles det sånn. Men nå har jeg lagd lunsj til i morgen. Det er 3 brødskiver, 2 brødskiver med fårepølse og 1 med spekskinke. En liten ost som jeg kjøpte i Malmö. Snackpaprika, cherrytomater, pærejus, en aktimell yoghurt og en Eat Natural bar. Vi fikk en hilsen til Karian. Hun er heldig, hun har mange som bryr seg. Vi har også fått tips om at dette, alt dette bursdaggreiene kan være en spøk fra Jodel. Noe som ikke overrasker meg i det hele tatt. Men vi hilser fordi vi syns det er koselig. Og fordi vi har ikke lyst til å ekskludere noen som kanskje har bursdag. Så Karian, gratulerer så mye med dagen. Hilsen Jørgen og Otto. Gratulerer med dagen! Woho! Det er ikke det vi sier. Vi sier whoop whoop! Ja vel, jeg har whoopa for mye i dag. Men nå skal jeg forte meg å spise en yoghurt til kveldsmat. Og så skal jeg gå og vaske håret og gå og legge meg. Skal tidlig opp og jobbe i morgen. Jepp, jepp. Så da ses vi i morgen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi. Vi fikk en bursdag til fra Karian, eller om Karian, så det er sikkert samme, men tilfellet det ikke er det, så sier vi for hver vi får. Det pleier vi å gjøre egentlig andre ganger også, men denne gangen så er det Jørgen og Otto som hilser, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så sier jeg natta, og så ses vi i morgen. Sitter og skal redigere vloggen, og så får vi tilsendt et bilde av en av de som skal filme oss til denne dokumentaren sin, der de tipser oss om at, fordi at vi vet at det finnes en sånn memes-konto på Instagram som heter, ja, jeg vet ikke helt hva han heter, men det er i hvert fall en memes-konto om oss. Og vi har blitt tipset om av flere stykker, og de har tydeligvis oppfordret følgerne sine til å sende oss bursdaghilsninger, enten de er ekte eller fiktive i dag, og det forklarer hvorfor vi har fått så mange, men vi kan jo ikke vite hvem som er ekte eller ikke. Jeg regner med at det har noe med aprilsnarr å gjøre. Samtidig så jeg skjønner ikke helt hvordan det er en aprilsnarr, fordi at det å hilse til folk som har bursdag, det er noe jeg gruer å gjøre uansett. Ok, greit, så er ikke alle ekte, men tingen er at vi kan aldri vite om hilsningene vi får inn uansett er ekte, eller om det er bare noen som har lyst på en shoutout og ikke har lyst til å vente på bursdagen sin. Det er ikke noe vi kan vite, så morsomt at de oppfordrer folk til å sende inn bursdagshilsninger til oss. Men tusen takk for at dere tenkte på oss til aprilsnarr, og så sier jeg natta enda en gang.